Kom hit, Torbjørn. Her kan vi være litt i fred og ro, skjønner du. Koselig. Ja, sett deg i sofaen, du. Ja, takk. Du, forresten, vil du ha noe å drikke? Nei, takk. Nei. Ok. Men jeg vil gjerne ha en kjeks. En kjeks, vet du, det tror jeg faktisk ikke jeg har. Jo, du har det. Hva? Du har kjeks. Har jeg? Ja, jeg har sett det bort i hylla der. I hvor? I skap. Det brune skapet der. Inni der, inni der. Nei. Jo, bak lyset står i. Det er ikke noe kjeks der. Jo, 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 inni det hølet der. Nei, det ser den. Hvordan da? Inn, det hører til høyre. Mellom lysestapene der, inni der liksom. Nei! Altså, den, er det den? Den ja! Der ja! Der! Den! Nei, men kjære vene, er det den? Der den! Nei, men i all verden, du ser jo alt også da. Ja, vi hva? Jeg ser alt. Ja, vær så god, forsyn deg. Takk skal du ha. Er det? Ja, ja, akkurat. Men du, grunnen til at jeg ringte deg, skjønner du, det er fordi at jeg skal nemlig på ferie i sommer. Og så, ja, altså det jeg ville spørre deg om, det var om du kunne stelle haven min i sommer. Ja. Ja, fordi jeg tør ikke overlate til Adrian, og Kjetil, han skal jo bli pappa, så han har så mye annet å ordne med. Og så tenkte jeg på deg da, skjønner du. Tenkte jeg, Torbjørn, tenkte jeg, han har vel ikke så mye annet å gjøre i sommer, har du det? Bare slapper av, ja. Ikke sant, det var det jeg tenkte. Og da tenkte jeg at det kanskje kunne være bra for deg at du kan stelle hagen min mens jeg er borte. Du, Adrian, har du sett det der? Du, venn min, vet du hva, nå må du hilse på Torbjørn. For det er den nye gartneren vår. Han skal holde haven vår i sommer. Ja. Hei. Hei. Hei, unnskyld. Jeg ble jo seig. Den var veldig bløt, den kremen. Ja, men skulle du ikke lite i det skapet? Nei, den må ligge kaldt. Ja, den skal ligge kjøret. Har du tatt min Oreo-kjeks? Jeg fikk den av hun. Av Kiki. Ja. Mamma, du kan ikke bare gi bort kjeksene mine. Nei. Jeg fikk jo gav av kjæresten min. Det er jo et minne, ikke sant? Jeg er fra Madrid. Ja, men jeg visste at det var dine kjeks. Mamma, jeg la de der. Ja. Så at ingen skulle finne jeg... Men han fant dem. Adrian, du ser jo at han spiser dem. Ja, jeg ser jo at han spiser dem. Men hva skal jeg gjøre da? Ja, hva skal jeg gjøre da? Nei, men kjære vene, ikke bli. Vær så snill da, dette. Åh! Vær så fritt! En ord og kjeks liksom. Ja. Men Torbjørn, når jeg er bortreist i sommer, og du jobber i haven min, da kan du få så mye oro og kjeks du bare vil. Det kan være lønnen din, Torbjørn. Hmm? Er det greit? Ok, helt ok. Er det ok? Det er ok. Ok, kiki. Ja! Du har tatt kjeksen din. Det blir ekkelt. Hæ? Kom. Mammaen din kjøpte alt til meg. Nei. Æsj. Jeg ser. Æsj. Det er bom. Kjære venn min, går det bra med deg? Ja. Har du brukt noe sted? Ja, nei. Ok, jeg fikk boket om billetten da. Kjære venn, og du da? Fy deg, Torbjørn.
Tenk å voldta to uskyldige unge gutter. Jeg har ikke voldtatt noen som helst. Det var jo det du sa, Adrian, voldtatt. Ja, du kikka. Det er psykisk voldtekt. Jaha, akkurat. Ja vel. Er du klar over at jeg måtte snu i sikkerhetskontrollen? Jeg skulle ta lønna mi. Lønnen din, ja. Akkurat. Oreo-kjeksen. Den ligger i kjøleskapet i kjelleren, Torbjørn. Du stjal den! Du stjal min kjeks først! Ja, du stjal kjeks og kjæresten min først! Ha! Kjæresten din! Dere hadde jo utover tids begge to. Har du ringt etter meg på grunn av min kjeks?